I denne sekvensen skal vi se litt nærere på hva ozonlaget egentlig og hvordan utslipp fra jorda kan lage et hål i det. Jordas atmosfære delt i flere lag, se figur. Mellom 18 og 50 kilometer over jordskorpa konsentrasjonen av ozon høyere enn resten av atmosfæren. Dette området kaller vi ozonlaget. En av ozonlaget sine viktigste oppgaver å verne jorda mot ultrafiolett stråling. Ultrafiolett lys blir delt inn i tre grupper. UVA, UVB og UVC. UVC det mest energirike lyset og også det mest skadelige for hua. UVB-strålinga skadelig for hua i større mengder. Det UVB-strålinga som gjør oss brune ved soling, og når en blir solbrent det et tegn på at en utsatt for mye av denne strålinga. UVA blir ikke stoppet av ozonlaget. Ozonmolekylet bygd opp av tre oksygenatom. Ozon blir laget ved at et O2-molekyl blir spaltet av UVC-stråling. Da har vi to oksygenatom. Disse frie oksygenatomer kan så reagere med O2-molekyl og lage ozon. Denne prosessen skjer hele tiden fordi det så store mengder O2 i atmosfæren. Den farlige UVC-strålinga blir altså absorbert og den når ikke jordoverflata. Det O2 som hindrer UVC-strålene i å komme gjennom. Dette altså ikke ozonlagets fortjeneste. Ozon blir brutt ned ved at UVB-stråling blir absorbert. Strålinga spalter ozon i O2 og et fritt oksygenatom. Oksygenatomet vil slå seg sammen med et annet oksygenatom og lage O2. Ozon nødvendig for å stoppe UVB-stråling. Ozon vil bli laget og brutt ned hele tiden. Og konsentrasjonen blir helt konstant. Ozon nødvendig for å stanse UVB-stråling. Et hål i ozonlaget vil føre til at større mengder UVB-stråling kommer gjennom til jorda. Som tidligere nevnt, ligger ozonlaget mellom 18 og 50 kilometer over oss. Det betyr ikke at det et solid lag med bare ozon her. Faktisk konsentrasjonen av ozon veldig låg. For å illustrere hvor låg konsentrasjonen av ozon skal vi gjøre et tankeeksperiment. Vi velger oss et område på jordoverflata og lager en kolonne som strekker seg ut gjennom hele atmosfæren. Så samler vi all ozon i denne kolonna til samme trykk og temperatur som vi har i lufta på jorda. Da vil dette laget bare være 3-4 mm tjukt. Dette den vanlige måten å vise hvor tjukt ozonlaget Når vi snakker om hål i ozonlaget, mener vi området der laget tynnere. Dersom vi hadde samlet all ozon i en kolonne der det et hål i ozonlaget, ville vi sett at tjukkleiken nede i 1,2-2 mm. Altså konsentrasjonen i dette området omtrent halvert. Ozon blir brutt ned av såkalte KFK-gasser som blir sleppt ut på jorda. Dette gasser forskere så på som ufarlige før i tida, og KFK-gasser ble brukt i mellom annet kjøleskap og spraybokser. Når disse gassene stiger opp i atmosfæren, kan et kloratom bli spaltet av. Kloratomet kan reagere med et ozonmolekyl. Da blir det laget CLO og O2.
CLO-molekylet kan igjen reagere med et oksygenatom. Da blir det laget et O2-molekyl og klor. Nå er vi tilbake der vi startet, bortsett fra at vi har ett ozonmolekyl mindre i ozonlaget. Prosessen kan nå gå enda en gang, og vi får enda et ozonmolekyl mindre. Små mengder KFK-gasser vil på denne måten bryte ned store mengder ozon. Montreal-protokollen fra 1987 er en internasjonal avtale der utslipp av slike gasser blir regulert. Den inneholder planer for hvordan utslippene skal kuttes, og tidsplaner. Per september 2007 var det bare 5 nasjoner som ikke hadde skrevet under på denne protokollen. Hullet i ozonlaget nådde sin topp omtrent i år 2000. Fra utslippet skjer, tar det lang tid før KFK-gassene når ozonlaget. Kloratomer vil deretter være lenge i ozonlaget og bryte ned ozon. Derfor vil det trolig gå omtrent 50 år før en er tilbake i likevekt. At hullet i ozonlaget er på vei til å bli tettet, viser at internasjonalt samarbeid har klart å finne en løsning på et alvorlig miljøproblem.